Hva betyr egentlig et millisekund for din bedrift? Betyr det noe om nettet er nede, eller om du må vente på svar fra serveren? Uten et stabilt, raskt og sikkert nett, mister man uten tvil et konkurransefortrinn. Om kun 3 år vil datatrafikken overstige 150 000 gigabyte per sekund. Dette betyr at infrastrukturen må rustes for en fremtid hvor flere milliarder enheter er koblet til nettet. Stabilitet, lav forsinkelse og sikkerhet blir viktigere enn noen gang, og bilen kommer til å kjøre med dit det skal uten sjåfør bak rattet. Det er derfor BKK er i gang med utbyggingen av en digital motorvei i Sør-Norge, dimensjonert for din fremtid. En fremtid som krever mer av nettet, og som krever mer av oss. Det nye fiberstamnettet. Vestlandet er attraktivt for internasjonale aktører, og en robust digital infrastruktur vil gjøre deg enda mer attraktiv. Kabelen ligger godt plantet i bakken oppe på sjøbunnen, beskyttet mot elementene slik at risikoen for skader og brudd blir minst mulig. Ingen nedetid, alltid nok kapasitet og høy kvalitet for hele leveransen er kravene vi setter for fremtidens nett. Ditt nye nett. Norge er et lite land, og Vestlandet enda mindre. Men det betyr ikke at vi ikke kan bringe resten av verden nærmere oss. Det er dette vi gjør med det nye fiberstamnettet.